Halla! I denne videoen skal jeg teste ut en ny robotklipper. Denne modellen heter Luba 2 10000X, og det er toppmodellen til MyMotion. Jeg har også tidligere prøvd et par andre av MyMotion sine modeller, så jeg legger en link under videoen til videoen av disse. Luba 2-modellen kommer i 3 varianter, en 3000, en 5000 og denne 10 000. Og de tallene står for antall kvadratmeter, så denne modellen kan klippe inntil 10 000 kvadratmeter, altså 10 mål. Så la oss ta en unboxing av denne. Det er litt typisk norsk sommervær her i dag. Her er det både sol, regn og vind om hverandre. Førsteinntrykket er at den er en del større og tyngre enn jeg hadde trodd. Så det er et godt tegn. Når du ser sånn som på tykkelsen på ladekabelen her, så skjønner du at dette er ikke noe leketøy. Eller det vil si, dette er leketøy for store gutter. Så alt du trenger for å operere denne klipperen følger med i dette settet. Det eneste du trenger å gjøre av montering er å montere denne. Dette er kameraene. Vision module kalles den. Og her er det ikke mulig å gjøre feil. Det er plug and play. Og støtfangeren. Samme er en kontakt og et par skruer. Og det følger også med riktig en Braco-nøkkel. Det følger jo selvfølgelig med en instruksjonsbok også. Denne er på engelsk. Men du kan laste ned hele instruksjonsboken på norsk på Berema sin nettside hvis du har behov for det. I det lille rommet her kan du også legge en sporingsbrikke, for eksempel en AirTag. Så her er det bare å koble sammen samme farger. Dette er ikke vanskelig. Og på den runde kontakten så er det lite spor, så du må line opp med det hakket der. Og så er det bare å skru på denne. Så det er det samme når du skal montere støtfangeren, det er jo veldig enkelt. Du må bare passe på at skriften står riktig vei. Så klikker du den bare inn. Og her setter du i 2 skruer. Det følger med 4 skruer, men du trenger bare å bruke 2. Og siste som gjenstår er bare å sette i en av disse nøklene. Montering av antennene er akkurat like enkelt. Det er også verdt å nevne at alle klipperne til MyMotion er satellittstyrte. Det vil si du trenger ikke grave ned noen kabler på disse maskinene. Så det er utrolig enkel og rask installasjon. Du kan montere antennen rett på ladestasjonen. Og det er også et eget strømuttak på ladestasjonen til antennen. Men i mitt tilfelle så vil jeg ha den mer frittstående. Og da følger det med en egen strømadapter til den. Samt en lang skjøtekabel. Og jeg fester den i bakken med et jordspyd som følger med selvfølgelig. Det er også mulighet til å kjøpe et veggfeste, men det er ekstrautstyr som må kjøpes separat ved siden av. Så nå har jeg satt opp ladestasjonen og montert antenna, og begge to har nå strøm. Så neste trinn nå blir å finne disse to i appen. Så nå er den koblet til både Wi-Fi og 4G. Så nå er både roboten og antenna oppdatert, og roboten er fulladet til 100%. Så neste trinn nå blir å programmere alle kartene. Og da kjører du bare roboten langs ytterkantene med appen. Du kjører den akkurat som en radiostyrt bil. Det er 2 muligheter for å programmere kart. Enten kan du gjøre det manuelt, eller kan du gjøre det automatisk.
Jeg personlig foretrekker å gjøre det manuelt. Da kan du kjøre den litt lenger ut i kantene, så blir det mindre jobb med gresstrimmer. Så nå velger jeg bare start kartlegging av et arbeidsområde. Så nå kjører jeg den bare som en radiostyrt bil langs kanten. Så skulle du være uheldig å gjøre en feil, så kan du rygge bare tilbake, og da sletter den feilen du har gjort. Og du kan også stille hastigheten i appen hvis du vil kjøre litt fortere enn det jeg gjør nå. Men da kan det være veldig fort å gjøre litt feil. Så jeg liker den hastigheten som er nå. Og nå på den zonen jeg lager nå, så begynner jeg å nærme meg en annen zone jeg har programmert tidligere. Og da velger jeg å overlappe en god del inn i den zonen, så du slipper å få et skille hvor det ikke blir klippet. Så nå ble jeg ferdig med denne zonen. Og den ble på ca. 4500 kvadratmeter. Så når du har såpass store områder du skal klippe, så må du opp på den 10 000-modellen som er her. Så nå når jeg har programmert alle ytterkantene, hele området her, så må jeg programmere en såkalt no-go zone rundt alle hindringer, som for eksempel et tre, hvis du har noen stubber eller fjellknauser. Og det gjør du veldig enkelt i appen. Og appen er selvfølgelig på norsk. Så der passer jeg på at jeg kjører roboten inntil det hindret, før jeg trykker på start the no-go zone. Så nå kjører jeg bare rundt treet her. En runde rundt. Og da er det lagret på dette området. Og da vil den automatisk unngå det hver gang den klipper. Så dette gjør du bare en gang selvfølgelig. Så gjør jeg det samme på den bitte lille grana her også. Så nå er denne også lagret. Alle MyMotion-robotene har også kameraer og sensorer, slik at den ikke vil kjøre på en hindring. Og spesielt på Luba 2-modellen så er det ekstra mye sensorer. Men jeg vil absolutt anbefale at du lager no-go-zone rundt alle hindringene. Du får et mye bedre resultat. Du ser i bakgrunnen her nå en svane, og de bryr seg ingenting om disse klipperne. De er helt stillegående. En annen fordel med de her, i og med at den har så mye sensorer, at den vil aldri kjøre på for eksempel et piggsvin eller en fuglunge i plenen. Den vil se det og automatisk kjøre utenom. Og til og med når det er mørkt, så har den en liten lyskaster foran som tennes automatisk. Og de har jo selvfølgelig også regnsensor, så fort det begynner å regne hvis den er ute og klipper, så kjører den automatisk tilbake til ladestasjonen og venter til det har tørket opp. Og så fortsetter den da der den slapp. Så nå lager jeg en no-go-zone rundt det lille treet her. Og da er den lagret for alltid. Hei alle sammen, i dag skal jeg prøve å stå foran denne robotgressklipperen, altså Luba 2X. Jeg skal se om den velger å gå til siden, eller om den eventuelt kjører på meg. Som dere sikkert så svingte den utenom. Ok, nå skal vi prøve en gang til for å dobbeltsjekke om dette er trygt. Og samme som forrige gang, så snur den da altså utenom meg. For dette skal bli enda mer trygt. Et mer realistisk scenario ville da vært at Luba 2X møter på for eksempel et pinnsvin. Så la oss si at dette er et pinnsvin. Vi vil da se hva den velger å gjøre. Så la oss se. Her ser vi at den svingte fint unna. Og alle er da trygge, både de store og de små. Sånn som i dette tilfellet så har du en plen på hver side av veien. Og der de plenene hver sin zone, men da må du lage en passasje imellom. Så da kan du programmere akkurat der hvor du vil at den skal kjøre, når du skal over til neste plen og klippe den. Så nå setter jeg bare roboten i den ene zonen. Og nå lager jeg en passasje over til andre zonen. Og da vil huske det, så da kjører den akkurat på det helt nøyaktig der hver gang den skal over på det andre. Og du kan også lage flere passasjer på forskjellige steder, og da vil den velge den korteste veien.
I det tilfellet her så har jeg plassert ladestasjonen på plenen i en av zonene. Og da vil den jo selvfølgelig kjøre litt mer vilkårlig hvor den skal kjøre til ladestasjonen. Men hvis du ønsker det, så kan du også ha ladestasjonen et helt annet sted. Det er sånn at ladestasjonen behøver ikke å stå på plenen. Den kan godt stå på både betong og asfalt. Så hvis du plasserer ladestasjonen si 50 meter unna plenen der du skal klippe, så vil den kjøre helt nøyaktig på den passasjen du har lagd. Og da snakker vi centimeterpresisjon. En annen ting du må tenke på når du skal plassere ladestasjonen, er at du må ha et strømuttak. Et strømuttak som tåler å stå utendørs. Så jeg monterte rett og slett en ladestolpe. Disse brukes vanligvis en elbillader. Jeg viser også en av de Luba Mini-videoene mine hvordan jeg monterte denne. Så her har jeg rett og slett montert kontakter, vanlig Sjuko. Så jeg bare festet laderen med dobbeltsidig teip. Så nå før jeg sender den ut på første oppdrag, så kan jeg gjøre en del innstillinger i appen. Blant annet hvilken klippevinkel du vil ha, hvilket mønster du vil ha i plenen og så videre. Og ikke minst klippehøyde. Luba-modellene har automatisk justering av klippehøyde, så det er elektrisk. Så du stiller bare antall millimeter i appen. Nå på første runde kjører jeg 50 millimeter. Vanligvis så kjører jeg på 40. Og jeg setter den også på sjakkmønster. Du kan også på disse Mammotion-modellene lage tekst og emojis i plenen. Men jeg kommer tilbake til det litt senere i videoen. Så nå har jeg fordelt alle områdene jeg skal klippe i 10 forskjellige zoner. Og totalt så er det 8639 kvadratmeter. Altså litt over 8,5 mål. Og du kan selvfølgelig også velge hvilke zoner du vil klippe. Du må ikke kjøre alle zoner hver gang. Det er også mulighet til å legge inn en automatisk timeplan, sånn at den klipper helt automatisk og starter de ukedagen du har programmert den til. Og du kan selvfølgelig stille inn hvilke tider du skal avslutte om kvelden på, og starte opp om morgenen. Nå som det er så lenge lyst, så har jeg den ofte gående til 11-12 om kvelden. Disse maskinene er så stillegående at naboen vil ikke engang høre den uansett, så du kan godt starte den opp klokka 5 om morgenen. Så nå kan jeg bare trykke start i appen, og da må han ut og jobbe. Så nå begynner han da på zone 1 først og jobber seg oppover. Så mens han er ute og jobber, så kan jeg gå og spise middag og ta en velfortjent cowboystrekk. Så nå er den i gang med å klippe hele den zonen her. Og her er også programmert den til å skrive både tekst og emojis i plenen. På det området her så har du den ene plenen som er litt høyere enn den andre. Og da er det en mur hele veien her. Så da er det en høydeforskjell på ca. 1 meter. Og her er en liten bakke opp. Så da er programmert den til å kjøre opp. Og da kjører den opp helt på egen hånd når den skal opp og klippe der. Og han krabber seg opp som ingenting. Og det er jo det samme hvis den skal for eksempel til ladestasjonen. Og her har jeg lagd en annen rampe opp til et annet nivå. Og nå kjører den bare helt på egen hånd. Og dette hadde aldri gått hvis ikke det var firehjulsdrift. Så nå begynner den å klippe her. Og når den er ferdig med dette området, så vil den da kjøre ned den lille rampa igjen. Og da enten fortsette på en annen zone, eller returnere til ladestasjonen. Så det at Luba-modellen har blitt så populære er uten tvil at de har firehjulsdrift. Og den hellingen her er ca. 27 grader på det aller bratteste her. Og han klarer fint å snu uten noen problemer der. Og du ser jo igjen den geniale design på de forhjula. Så han sklir bare rundt uten å bryte noe i plenen.
Så nå er den på det aller bratteste på plenen her. En funksjon du har på denne klipperen er at du kan skrive tekst og emojis i plenen. Her kan du opprette hva du vil av tekst, eller mønster. Og det er flere emojis du kan velge mellom. Og du kan enkelt skrive den teksten du ønsker. Det er også verdt å nevne at det ikke støtter for æ, ø og å, eller utropstegn for eksempel, foreløpig. Men du kan skrive tall og bokstaver. Så på det området her så har jeg rett og slett skrevet God sommer 2025 og tegnet et par emojis. Og da får du dette resultatet. Du bør selvfølgelig tenke deg litt om hvem du gir tilgang til appen til dette, for her kan du skrive hva du vil. Så om du har noen ungdommer i huset eller noen kamerater som liker å kødde litt, så skal du være litt obs, for det blir veldig synlig. Jeg kan også nevne at MyMotion stadig sender ut nye oppdateringer til disse maskinene. Og akkurat nå er den i ferd med å slippe ut en ny funksjon her i Norge. En funksjon som heter iNavi. Det vil si at du kan bruke roboten uten å kjøre den med antenna. Så det vil gjøre det enda enklere å sette den opp. Og da vil det også være mye enklere å ta med seg roboten på nye steder og kjøre den på plener. Så det vil åpne seg nye muligheter for små gartnere og lignende. Så hvis de har 2-3 stykker av de her, kan de ta med disse til kunden og bare programmere kartene enkelt. Og da vil de huske kartene til neste gang de skal klippe der. Så mens den klipper plenen, kan du klippe hekken eller gå med gresstrimmer. Eller dra på kontoret og skrive faktura mens den er og jobber hos kunden. Eller hvis du for eksempel ønsker å ta med roboten på hytta, kan du bare ta med roboten og ladestasjonen. Og da kan du programmere kartene der, så vil den alltid huske de. Men en ting du må huske på, hvis du allerede har en slik maskin og ønsker å bruke den på iNavi, så fort du setter den over på iNavi, så vil den slette de gamle kartene. Så da må du programmere disse på nytt. Så det er noe å tenke på. Så nå kjørte den akkurat over en grein her som jeg la der. Og det takler den helt fint. Du skal være litt obs på at fjorårsmodellen, altså 2024-modellen, også heter Luba 2. Mens denne modellen, Luba 2X, heter denne 2025-modellen. Og denne modellen har også dobbelt så kraftige motorer som forrige versjon. Så hvis du skal kjøpe Luba 2, så må du være litt obs på at du får den 2025-modellen. Og den letteste måten å se forskjellen er at 2025-modellen har de oransje meiene på siden. De har ikke den forrige Luba 2, altså 2024-modellen. Det er også utrolig lite vedlikehold med disse maskinene. Stort sett det eneste du trenger å gjøre er å snu knivene. Hver kniv kan du snu 4 ganger, så de holder faktisk overraskende lenge. Og det er jo veldig rimelig å kjøpe nye kniver til disse, kontra en svær gressklipper. I og med at denne modellen har så mange kameraer, så kan du nå bruke den som et overvåkningskamera. Og du kan få live videostream. Men da bør maskinen være på wifi. Det går opp på 4G, men da får du mer hakkete resultat, og da blir det mer stillbilder etter hverandre. Og det funker jo selv om du er langt unna. Du kan godt være i et annet land og sitte og se på mobilen din. Og da vil du kunne se live video når den kjører rundt og klipper hjemme hos deg. Dette bør du ta i betraktning når du skal plassere ut ladestasjonen, for den står jo en god del i ladestasjonen, og da kan du logge deg på kamera når som helst, og da kan du bruke det som et overvåkningskamera. Så etter å ha prøvd Luba 2 nå en god stund, så kan jeg absolutt anbefale denne maskinen. Den har virkelig imponert meg. Det eneste problemet jeg har hatt med den er et par anledninger hvor jeg har programmert et veldig sånn spisst hjørne og kjørt den helt ut i ytterkantene. Og der har også vært en del vekst på sidene som har lagt seg inn, for at jeg ikke har gått med gresstrimmer der. Og da kan maskinen kjøre litt opp i hjørnet, og idet den skal snu, så ser den det som en hindring. Og da har den rett og slett stoppet og kjørt seg litt fast der, for han har ikke noe annet sted å kjøre. Så hvis du har veldig spisse hjørner i ytterkantene, så kan det være lurt å lage en litt større bue. Så selv om disse maskinene er såkalte helautomatiske, så må du noen ganger gjete litt. Og det er noen ganger de trenger litt hjelp til å flytte litt rundt på seg. Men stort sett så klarer den seg helt på egen hånd. Jeg vil også nevne at appen kan være litt treg innimellom. For eksempel når du skal inn i appen og se hvor langt roboten har klippet, for du ser det i kartet, hvilke områder den har klippet og ikke. Så må du veldig ofte logge deg først inn en gang, og så må du gå tilbake og så gå inn igjen, før du får oppdatert informasjon. Så det er en sånn liten bug i appen der. Jeg har også opplevd det problemet på de andre MyMotion-maskinene. Men vanligvis er det ikke noe problem, og det skjer ikke hver gang. Du får det alltid til. En annen ting som kan være litt irriterende med den klipperen her, er det at hvis den skal ut på et oppdrag, for eksempel fra ladestasjonen, og krysser en zone du allerede har programmert, så kjører den ofte likevel helt nøyaktig på samme stedet. Og da får du en litt sånn stripe der den kjører. Selv om man kunne kjørt mer random og valgt litt forskjellige løyper hver gang.
Den kan også velge litt sånn rare veier noen ganger når den skal ut på et nytt oppdrag. For eksempel bak meg nå så er programmert en del tekst i plenen om å krysse det partiet hvor det er tekst. Så i stedet for å kjøre rundt den som ville vært mye raskere, så kan den ofte da kjøre midt imellom. Og så gjerne imellom bokstavene, og du bruker veldig lang tid. Så det er jo noe som burde vært løst på en oppdatering. Men han får alltid til uansett, og du må bare la han gjøre det på sin måte. Så vil den alltid levere perfekt resultat allikevel. Det er jo litt det som er meningen med disse robotklipperne, at de skal bare gå og jobbe for seg selv. De skal liksom klippe ofte og lite, og da får du veldig bra resultat i plenen. Og som jeg nevnnevnte tidligere, så kommer MyMotion med veldig mange oppdateringer. Og på hver oppdatering så merker du at roboten blir bare bedre og bedre. Så dette er software-problem. Så bortsett fra de små problemene jeg har hatt, så kan jeg absolutt anbefale denne maskinen. Det er uten tvil den beste robotklipperen jeg har prøvd til nå. Og ikke minst den kjappeste. Og den har jo en fantastisk framkommelighet med firehjulsdrift. Og du får et helt strøkent resultat på plenen. Plenen blir finere enn noen gang når du har kjørt den her over et par ganger. Og du får de lynrette linjene. Det er helt supernøyaktig. Så takk for at du så på denne videoen. Og ikke glem å like og abonnere på kanalen. Jeg har jo mange andre videoer, blant annet med robotklippere. Og kommenter gjerne under hvis det er noe du lurer på eller vil tilføye. Så vi ses i neste video.